var mye dåp her. De kom ut til døperen Johannes, en slektning av Jesus. Og så står det sånn i Matteus evangeliet kapittel 3. Da dro Jesus fra Galilea til Jordan og kom til Johannes for å bli døpt av ham. Men Johannes nektet ham det og sa, «Jeg trenger å bli døpt av deg, og du kommer til meg.» Men Jesus svarte ham og sa, «La det nå skje, for slik er det riktig av oss å fullføre all rettferdighet.» Da lot han det skje. Da Jesus var blitt døpt, steg han straks opp av vannet, og se himmelen åpnet seg for ham, og han så Guds ånd stige ned som en due og komme over ham. Og se, det lød en røst fra himmelen, «Dette er min sønn, den elskede, i ham har jeg velbehag.» Paul til Jericho, om det var akkurat her, eller om det var 20 meter lenger opp, eller 20 meter, det vet jeg ikke. Men at det var her, ja.